gode resultat, det er noe vi har hatt, og så noe vi kan få. Det er ikke noe du har i neven. Du vil aldri kunne holde deg rundt det. Men du må være fremoverbøyd hele tiden. Her er mitt rike. Sønderland. Det er mitt rike. Jeg startet med to tomme hender. Første jeg gjorde, det var å bygge hønehus før jeg gikk over til laks. Så man kan si at laks og edgerøret da, har vært core business for meg. Made Laes, det er holdingsselskapet mitt. De har to aktiviteter. Det er avdeling for kjekt å ha, og så er det Alsaker Fjordbruk. Alsaker Fjordbruk er motoren i konsernet. Det er der vi har fokusen, og det er der vi skal vinne. Å produsere laks, det er enkle greier. Du kjøper rogn og fôr og utstyr og har noen lisenser. Rører rundt, og så får du et godt produkt ut. Verden er full av folk som tenker alt for komplisert. Jo mer komplisert en gjør ting, jo enklere det er å gjøre feil. Derfor tenker vi enkelt hos oss. Det er lenge siden penger våre er motivasjon. Nå er det resultat. Det er noe man putter opp i vertekassen. Og jo større vertekasse, jo større muligheter. Jeg skal vinne. Fordi at jeg er en ekte gründer som har produsert en ekte vare og har vært en vinner i den globale lakseverdenen de siste 20 år. Norsk laksenæring fortjener en pris, og jeg er den beste lakseoppdretteren.